Herre, jeg er kommet inn i denne din hellige menighet for å høre hva du, Gud Fader, min skaper, du, Herre Jesus, min frelser, du, Hellige Ånd, min trøster i liv og død, vil tale til meg. Herre, lat nå opp mitt hjerte ved din Hellige Ånd, så jeg av ditt ord må lære å sørge over mine synder, og tro i liv og død på Jesus, og forbedre meg hver dag i et hellig liv og levnet. Det hører og bønnhører du ved Jesus Kristus. Amen. Ja, da skal jeg få lov til å ønske dere alle hjertelig velkomne til gudstjenesten her på Karmel. Spesielt velkomne til dere som er kommet her på huset, men også velkomne til dere som følger med oss på andre måter, på internett og på TV. Faderen, såg Sønnen, såg den hellige ånds navn. Slik lyder de ti Guds bud. Du skal ikke ha andre guder enn meg, sier Herren. Du skal ikke misbruke Guds navn. Du skal holde hviledagen hellig. Du skal hedre din far og din mor. Du skal ikke slå ihjel. Du skal ikke bryte ekteskapet. Du skal ikke stjele, og du skal ikke lyve. Du skal ikke begjære det nestes hus, og heller ikke begjære det nestes hustru, eller noe annet som hører det neste til. I en sum så betyr dette, du skal elske Gud over alle ting, og det neste som deg selv. La oss bøye oss for Gud, og bekjenne våre synder. Hellige Gud, himmelske Far, si nåde til meg, arme, syndige menneske,
som har krenket deg med tanker, ord og gjerninger, og kjenner den onde lyst i mitt hjerte. For Jesu Kristi skyld, ha langmodighet med meg. Tilgi meg alle mine synder, og gi meg å frykte og elske deg alene. Amen. Ære være Gud i det høyeste. La oss alle be. Vår Gud og Far, du har gitt oss livet og har omsorg for alt du har skapt. Hjelp oss så vi ikke blir oppslukt av bekymringer og jag etter materielle ting. Lær oss først å søke ditt rike og din rettferdighet, så vi tillitsfullt kan legge vår fremtid i dine hender. Ved din Sønn Jesus Kristus, vår Herre, som med deg og Den hellige ånd lever og råder fra evighet og til evighet. La oss høre Herrens ord. Det står skrevet i første kongebok i det 17. kapitlet, og vi skal lese fra det 8. verset. Da kom Herrens ord til Elia, og det lød så: Dra av sted til Sarepta, som hører til Sidon, og gi deg til der. Jeg har sagt ifra til en enke som bor der, at hun skal sørge for mat til deg. Elia dro av sted til Sarepta. Da han kom til byporten, fikk han se en enke som gikk og sanket ved. Han ropte til henne og sa: Hent litt vann til meg i en skål, så jeg får drikke. Da hun gikk for å hente vann, ropte han etter henne: Ta også med et stykke brød til meg. Hun svarte: Så sant Herren din Gud lever, jeg eier ikke en brødbit. Jeg har bare en neve mel i krukken og litt olje i kruset. Nå går jeg her og sanker noen vedpinner, og vil gå hjem og lage mat til meg og sønnen min. Så kan vi spise og legge oss til å dø. Elias sa til henne: Vær ikke redd. Gå hjem og gjør som du har sagt. Men bak først et lite brød av melet, og kom ut til meg med det. Siden kan du lage noe for deg og sønnen din. For så sier Herren, Israels Gud: Melkrukken skal ikke bli tom, og det skal ikke mangle olje i kruset til den dagen kommer da Herren sender regn over jorden. Da gikk hun og gjorde som Elia hadde sagt. Og siden hadde de mat i lang tid, både han og hun og folket i hennes hus. Melkrukken ble ikke tom, og oljen i kruset tok ikke slutt. Det gikk
som Herren hadde sagt gjennom Elia. Slik lyder Herrens ord. Amen. Det står skrevet i Paulus' brev til Galaterne i det 5. kapittelet, og vi skal lese fra det 25. verset. Har vi fått livet ved ånden, så la oss også leve ved ånden. La oss ikke være drevet av tom ærgjerrighet, så vi egger hverandre og blir misunnelige. Brødre, dersom noen blir grepet i et feiltrinn, må dere som lever ved ånden vise ham til rette. Men gjør det med varsomhet og pass deg selv, så ikke også du blir fristet. Bær hverandres byrder og oppfyll på den måten Kristi lov. Den som tror han er noe, men ingenting er, han bedrar seg selv. Hver og en skal prøve sin egen gjerning. Han skal ha sin ros av det han selv har gjort, og ikke se på de andre. For enhver skal bære sin egen byrde. La oss forsake djevelen og bekjenne vår hellige tro. Jeg forsaker djevelen og alle hans gjerninger og alt hans vesen. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, stå opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig alminnelig kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen.
Søndagens hellige evangelium står skrevet hos evangelisten Matteus i det 6. kapitlet, og vi skal lese fra det 24. verset. Og Jesus sa: «Ingen kan tjene to herrer. Han vil hate den ene og elske den andre, eller holde seg til den ene og forakte den andre. Dere kan ikke tjene både Gud og mammon. Derfor sier jeg dere, vær ikke bekymret for mat og drikke som dere må ha for å leve, og heller ikke for klærne som kroppen trenger. Er ikke livet mer enn maten, og kroppen mer enn klærne? Se på fuglene under himmelen. De sår ikke, de høster ikke og samler ikke i hus. Men den far dere har i himmelen, gir dem føde likevel. Er ikke dere mer verd enn de? Hvem av dere kan vel, med all sin bekymring, legge en eneste alen til sin livslengde? Og hvorfor er dere bekymret for klærne? Se på liljene på marken, hvordan de vokser. De arbeider ikke, og de spinner ikke. Men jeg sier dere, selv ikke Salomo i all sin prakt var kledd som en av dem. Når Gud kler gresset på marken så fint, det som står der i dag kastes i ovnen i morgen, hvor mye mer skal han ikke da kle dere? Så lite tro dere har. Vær altså ikke bekymret og si, hva skal vi spise, eller hva skal vi drikke, eller hva skal vi kle oss med? Alt dette er hedningen opptatt av. Men den far dere har i himmelen, vet at dere trenger alt dette. Søk først Guds rike og hans rettferdighet, så skal dere få alt det andre i tillegg. Så vær ikke bekymret for morgendagen. Morgendagen skal bekymre seg for seg selv. Hver dag har nok med sin egen plage. Hellige Far, hellige du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Vær ikke bekymret. Vær ikke bekymret for morgendagen, sier Jesus til oss i dag. Og han avslutter med å si, hver dag har nok med sin egen plage. Denne uttalelsen kan nesten virke som et hån mot mange i en verden full av svult, sykdom og død, og alle andre slags lidelser. For det kan jo ikke være noe galt i at den som for eksempel har fått kreft, er redd for å dø, og derfor oppsøker lege. Det kan jo ikke være noe galt i det. Og det må jo være både rett og rimelig at den som holder på å dø av sult, er opptatt av hvordan han kan få tak i mat og drikke til seg og sine. Og denne kvinnen fra Sarepta, for eksempel, som vi nettopp hørte om, det kan jo ikke være noe galt i at hun plukket ved for å koke sitt siste måltid. Nei, vi synes vel mange av oss at det er en nok så urimelig oppfordring som Jesus kommer med her i dag.
For hvordan skal det vel gå om vi ikke bekymrer oss for morgendagen? Vi bor i alle fall ikke på noe stillehavsøy, der de ikke behøver å bekymre seg for sitt utkomme. I det store og det hele så er det fryktelig lett å bli bekymret. Vi vet jo alle at kroppen vår er i konstant kamp mot alt som vil ødelegge det. Og det er, vet vi, ikke en kamp uten nederlag. For noen ganger så blir vi syke, enkelte ganger veldig syke, og det er forferdelig. Men det stopper ikke der. En vakker dag kommer kroppen vår til å gi opp denne kampen og dø. Det er enda verre å tenke på. Ikke tenk på det, sier folk. Ja, det er lettere sagt enn gjort det. For hverken sykdom eller død forsvinner så lett. Derfor er det komplett umulig å ikke tenke på lidelse og død, og nesten helt umulig å ikke bekymre seg over det. Nå er det jo ille nok med egen sykdom og død. Men enda verre kan det ofte være å tenke på hvordan det skal gå med egne barn og barnebarn, og med andre som står en nær. Alt dette som jeg nå har nevnt, er store og skremmende ting. Det går an å bli skremt og bekymret for langt mindre ting enn alt dette. Men fortsatt så har jeg ikke nevnt krig og annen grusom ulykke som også kan ramme oss alle. Og hvis vi tenker litt lengre fram i tid, til hva som skjer etter død og grav, ja, da er det jo virkelig grunn til bekymring. For da er det snakk om intet mindre enn himmel eller helvete. Og da kan vi virkelig begynne å tro at det ikke er mulig å ikke bekymre seg uten å måtte ruse seg sanseløs på et eller annet. Og mange gjør det i dag. Som jeg nå har nevnt, sånn tenker vi mennesker svært ofte. Jesus, han tenker helt annerledes. Han roper i dag ut til alle sine barn. Han roper ut til deg. Vær ikke bekymret. Saken er nemlig den at hvis du har din sak i orden med Gud, da har du egentlig ingenting å frykte og være redd for. Men har du derimot ikke din sak i orden med Gud, ja, da vil jeg si, da har du all grunn til å være bekymret og redd, for ikke å si livredd. For da risikerer du rett og slett å gå evig fortapt. Her i dag så taler altså Jesus spesielt til oss som i tro har tatt vår tilflukt til Gud, og som nå sitter trygt i Guds livbåt, i vår tids Noahs ark, som er Jesus Kristus.
Han er klippefast. Han rir av alle stormer og uvær. Derfor har vi ikke lenger noen som helst grunn til å være bekymret og redd. For der i den livbåten, så lenge vi er på vår post og ikke hopper over bord, så er vi i trygge hender. Uansett hva som skjer, og uansett hva vi måtte føle. For når han styrer båten, da går det så bra på veien til himmelens dag. Når han styrer båten. Vi vet jo alle sammen at når vi dør, så får vi ingenting med oss av gods og gull. Nakne kommer til denne verden, og nakne må vi forlate den. Noe lignende gjelder for alle som må gå i livbåt. De får heller ikke lov til å ta med seg noe. Alt som tynger vil bli kastet på havet, så snart det blir oppdaget hvis noen prøver seg på å ta noe med. For ingen fornuftige mennesker ønsker å risikere livet for forgjengelige ting. Det er en gammel historie som jeg synes er veldig treffende og som vi kan lære av i denne sammenheng. Det skal ha skjedd en gang for lenge, lenge siden. Langt før vi fikk bilen. Det fortelles at en kjæring kom slepende langs veien med et stort vedknippe på ryggen sin. En mann med hest og kjære kom kjørende samme vei. Og denne kusken, denne mannen med hest og kjære, han syntes synd på denne gamle kjæringen. Og så ga han hun haik. Og kjæringen hun ble overlykkelig over dette og satte seg opp i vogna med vedknippet på ryggen. «Nå kan du legge av deg burden, gamle mor», sa mannen. «Jo, tusen takk», svarte kjæringen. «Men dette er jo alt for mye. Det er jo mer enn nok at du nå holder på å kjøre på meg. Om du ikke også skal måtte dra på denne svære børa mi.» Og slik gikk det til at denne kjæringen ble sittende i kjæro, med vedknippet på ryggen hele turen. I dag så sitter vi selvsagt ikke med ryggsekken på inne i bilen. Har vi først fått haik, så kaster vi selvsagt av oss alt som tynger. Det er jo ikke nødvendig å være dumme. Men er det ikke nettopp det vi svært ofte er? Dumme, rett og slett. Veldig dumme. Selvsagt ikke i vårt daglige og praktiske liv, men i vårt psykiske og i vårt åndelige liv. Der bærer vi så alt for ofte på helt unødvendige byrder. De som har vært ute og flytt litt, har helt sikkert lagt merke med at på de fleste flyplasser nå for tiden, så finnes det slike rullebaner eller rullebelter som du kan gå opp på, for at ikke veien skal bli alt for lang til flyet. Jeg har lagt merke til at enkelte ganger så er det rett og slett folk som glemmer seg bort
Og så blir de stående der med store, tunge kofferter i hendene, uten å sette dem fra seg. Det er jo ikke noe særlig lurt. Unødvendig er det i alle fall. Det er helt sikkert. Mange sitter dessverre også nedtunget og nedlesset av angst og bekymring. Endog i Guds livbåt. I vår tids Noas ark, som er Jesus Kristus. Og det til tross for at Gud Herren oppfordrer oss til å kaste all vår sorg og bekymring på havet. Hvor dumme kan vi egentlig være? Jeg tror det er viktig å huske på at disse ordene, «Vær ikke bekymret», de er ikke sagt som en befaling eller som et pålegg. Altså, Jesus sier ikke dette han får så gi oss nok en byrde. Nei, tvert imot er de ment som et godt og gledelig budskap. En oppmuntring og befrielse. Det er en gave fra Gud som Jesus formidler til oss. Det er altså ikke en byrde han pålegger. Men han oppfordrer sine disipler til å kaste ifra seg alle sine byrder. Til å kaste all sorg på han som har omsorg for oss. Det som evangeliet her forteller oss, skulle vi kanskje aller best gjengi med disse ordene. Du behøver ikke lenger. Du behøver ikke lenger bekymre deg. Du behøver ikke lenger å være sykelig opptatt av hva andre har og ikke har. Du behøver ikke det lenger. Du behøver ikke lenger stjele og lyge. Du behøver ikke lenger å drive på med sånt. Du behøver ikke lenger å bedrive hor og ødelegge ekteskap og hjem og familie. Du behøver ikke lenger å herje og myrde. Og du behøver i alle fall ikke lenger å hate dine aller nærmeste. Og du behøver heller ikke lenger å jobbe hver eneste dag i vega. Men du skal få lov til å sette deg ned ved Herrens føtter, som Maria gjorde en gang, og nyte hans ord. Du behøver heller ikke lenger å banne og steike og misbruke Guds navn. Og du behøver slettes ikke lenger å tjene alle slags avguder. For eksempel mammon, gods og eiendom. Avguder som den levende, allmektige Gud en vakker dag skal kaste i den evige ild i sammen med djevelen og alle hans disipler. Du behøver med andre ord ikke lenger å synde. Du behøver ikke lenger å være vond. Men nå skal du i stedet få lov til å elske Gud over alle ting og det neste som deg selv. For det er så mye bedre. Dette betyr kort og godt at du skal få lov til å komme tilbake til Guds verden. Vi skal få tilhøre han som skapte oss og alle ting. Tilhøre han som er opphavet og som opprettholder våre liv. Ja, som til og med har vist oss en slik helt ufattelig kjærlighet
at han offret sin sønn til soning for alle våre synder. For så høyt har Gud elsket deg, at han ga sin sønn den enbårne. For at hver den som tror på han, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Og nettopp derfor, fordi Gud har så stor omsorg og stor kjærlighet til oss, så har vi egentlig ingenting å frykte hvis vi bare vender oss til Herren. For det er han som det alt kommer til alt, har all makt i himmel og på jord. Og dessuten er han ikke en djevel, men han er kjærlighet. Og da kan vi, som Paulus sier det, istemme det han sier. Enten jeg lever eller dør, hører jeg Herren til. For uansett, altså, i hans hender er vi alltid trygge. Også når vi går gjennom dødsskyggens dal. La oss derfor alle, først av alt, søke Guds rike og hans rettferdighet. For da har vi Guds ord på at han vil gi oss absolutt alt som vi trenger for tid og evighet. Han sørger jo for fuglene på himmelen, og han sørger for blomstene på marken. Hvorfor skulle han ikke da også sørge for oss? Ære være Faderen, Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og blir en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen. Nå skal vi vende oss til Gud i bønn. La oss be. Herre, vår Gud og Far, vi ber for din kirke på jorden. Bevar henne ved ordet og sakramentene, og la henne bære frukt for deg i kjærlighet. Velsign vår menighet og hjelp oss alle å virke i troskap for ditt rike. La ditt ord ha fremgang blant alle folkeslag. Gi kraft og mot til dem som blir forfulgt for ditt navns skyld. Kall de frafallne tilbake til dåpens nåd ved omvendelse og tro. For Jesu Kristi skyld. Gi fred på jorden med frihet og rettferd for alle. Forbarm deg over dem som lever i fattigdom og nød. Lær oss å ta vare på ditt skaperverk og dele dine gaver rett. Frels vår konge og hans hus, vårt folk og fedreland, og våre landsmenn i det fjerne og på havet. Velsign ekteskapet, og gi oss å holde fast ved det som eneste sanne ordning for samlivet mellom mann og kvinne. Vern barnet i mors liv mot vold og drap. Hold din vernende hånd over alle barn og unge.
Kall våre konfirmanter til et liv i forsakelse, tro og tjeneste. Fyll hjem og skole med din ånd. Gi visdom og rettsinn til alle som har ansvar i samfunnet, og lær oss å arbeide til beste for hverandre, for Jesu Kristi skyld. Vi ber i dag spesielt for Den norske kirke i eksil og for alle andre som kjemper mot vrang lære og død tro. La vitnesbyrdet lyde klart og rent til omvendelse og nytt liv. Gi din kirke rettskaffende tjenere som både lærer vel og lever vel. Se i nåde til ditt folk Israel, som du ga dine løfter i den gamle pakt. Kom til dem som søker deg, og til alle som kjemper med tvil og anfektelse. Trøst de syke og sørgende. Vær nær hos alle ensomme. Kom med det evige livs håp til dem som strir med døden. Fri oss, kjære Herre Gud, fra en ond og brå død, fra uvær, pest, tunger og dyrtid, fra opprør og tvedrakt, fra krig og blodsutgytelse, fra den evige død. Miskunn deg over alle mennesker, for Jesu Kristi skyld. Herren være med dere. Løft deres hjerter. La oss takke Herren vår Gud. I sannhet verdig og rett er det at vi alltid og alle steder takker deg, hellige Herre, allmektige Far, evige Gud, ved Jesus Kristus, vår Herre. Han som du sendte til frelse for verden, for at vi ved hans død skulle få syndenes forlatelse, og ved hans oppstandelse vinne det evige liv. Derfor lovsynger englene din herlighet, og din menighet i himmelen og på jorden priser ditt navn med samstemmig jubel,
Med dem vil også vi forene våre røster og tilbedende synge. Oppståndne Herre og Frelser, vi lover og priser ditt hellige navn, fordi du ga deg selv for våre synder. Deg være ære for kjærligheten som er sterkere enn døden. Gi oss som kommer til ditt bord for å motta ditt legeme og blod, og ta del i dette hellige måltid med ydmyke og oppriktige hjerter. Foren oss med deg som grenene med vintreet. Lær oss å elske hverandre som du har elsket oss. Og la oss en gang samles hos deg i ditt fullendte rike. Fader vår, du som er i himmelen, helliget vorde ditt navn, komme ditt rike, skje din vilje som i himmelen så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld, som vi òg forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Vår Herre Jesus Kristus, i den natt da han ble forrådt, tok han et brød, takket, brøt det, gav disiplene og sa, «Ta dette og et det. Dette er mitt legeme som gis for dere. Gjør dette til minne om meg.» Likeså tok han kalken etter måltidet, takket, ga dem og sa, drikk alle av den. Denne kalk er den nye pakt i mitt blod som utøses for dere til syndenes forlatelse. Gjør dette så ofte som dere drikker det, til minne om meg. Da er Herrens bord dekket for alle Guds barn. Dette er Jesu legeme. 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 Dette er Jesu blod. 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 Dette er Jesu blod.
Den korsfestede og oppstandne Jesus Kristus har nå gitt deg sitt hellige legeme og sitt dyre blod, som han gav til soning for alle dine synder. Han styrker deg og holder deg opp i en sann tro til det evige liv. Fred være med dere. Amen. La oss prise Herren. Halleluja, halleluja, halleluja. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.